the endo. I need the endo. I need some endo. Give me the endo. I need a 40 now. I need a 40. I need a 40. I need the endo. I need the endo. I need some endo. Give me the endo. I need a 40 now. I need a 40. I need a 40. Gerda intakt. Check it out. Ja, men klarer dere å knipse? Mine vers er tankestillere med mange fillere. Føkt som faen og trøtt om dagen. Klandre pillene, kidden er spillet på flere strenger enn harpespillere. På svarte svingene, du er ikke engang kanskje illere. Lager en her bestand av varme riddere. Passer litt skjev, gjerne kapasitet tilbake liggende. Røyker et gram på bongen i en panserabong. Bader i magma, flommen dør av alderdom. Kidden pisser i masse graver, gir pikken til masse damer med fitte til pakkapaler. Nikker til nakkeskader oppstår. Fått nok nå, fitter som disse blir nok virkelig slått blå. Jeg kicker det skikkelig tight når jeg sitter på fyllefest. En skikkelig snilt i gjest som får dama de smitta med byllepest. Jeg er sikkert i fyll av resten full av mitt eget blod. Med djevelhorn så høy at jeg blør neseblod. Der er lesestoff for MCs, jeg dropper Norim. Heterodox hot som heter doktor og slik. Genetisk forsøkskanin som våkna til liv. For å ete som pop og kiv. Få nok i MCs. Der er lesestoff for MCs, jeg dropper Norim. Heterodox hot som heter doktor og slik. Genetisk forsøkskanin som våkna til liv. For å ete som pop og kiv. Få nok i MCs. Blir åndsvagt midt under opptak. Så kort fortalt er det båndtvang fra meg og opp til Lars. Spytter en pyroklastisk flom. Inntar en elastisk form. Stadig omgitt av en massiv storm. Fyrer opp en flaske bong. En gassfylt om. Sakse hånd. Kidden burde bli satt i bånd. For den dritten jeg kicker er sikkert ikke noe oppglødende. For fitter som disse. Mens dritten stikker tross øvelse. Det er intakt grunnen til abortsøkende. Jeg fyrer bomber, humrer og surfer på sjokkbølgene. Lokkørende. Shit best du ikke tester. Sitter i jagun og drikker hell i vannet. Prester flekser mesterteknikker. Best du stikker. Spredt panikk. For å få fitte knekt som klister. Du bør ikke steppe opp når intakt kicker. Jeg burde bli innlagt for jeg sinnsvagt fitter. Der er lesestoff for MCs. Jeg dropper Norim. Heterodox hot som heter doktor og slik. Genetisk forsøkskanin som våkna til liv. For å ete som pop og kiv. Få nok i MCs. Der er lesestoff for MCs. Jeg dropper Norim. Heterodox hot som heter doktor og slik. Genetisk forsøkskanin som våkna til liv. For å ete som pop og kiv. Få nok i MCs. Det er intakt. Exclusive shit. Don Chesso på beat. Opp hos Lars.